Hei, jeg heter Ole Petter, og i dag skal jeg snakke med dere om hvordan dere kan bli bedre musikere ved hjelp av fysisk aktivitet. Vi vet jo alle sammen at fysisk aktivitet, det er bra for kroppen vår. Det styrker muskel-skjelettsystemet, hjertet, senker blodtrykket, gjør deg bedre fysisk form, reduserer risiko for sykdom. Men det veldig mange ikke vet, det er at hjernen vår er det organet som påvirkes aller mest når vi beveger oss. Vi kan faktisk gå så langt som å si at hjernen din, den er helt avhengig av regelmessig fysisk aktivitet for å fungere optimalt. Og som musiker så trenger du selvfølgelig en hjerne som fungerer optimalt. Hva er det som skjer inne i hjernen når vi beveger oss? Jo, det er flere ting. For det første så øker blodsirkulasjonen til hjernen. Det vil si at nervecellene dine, som du er helt avhengig av når du øver og når du framfører, de får mer oksygen, som er selve drivstoffet for nervecellene våre. Og når vi gjør målinger med mennesker som har beveget seg, så ser vi at det skjer en del med de aller viktigste funksjonene som du trenger som musiker. Vi ser for eksempel at du har større evne til å lære, altså huske de tingene du skal gjøre. Vi ser at du tenker klarere, og så ser vi at du har økt evne til å planlegge og gjennomføre de oppgavene du skal gjøre. Med en samlebetegnelse så kaller vi dette kognitive funksjoner. Og dette er jo ikke bare funksjoner du trenger som musiker, men rett og slett for å fungere i hverdagen, sosialt, privat, på jobb og skole. Og det er vi blitt veldig klar over, at det er ingenting som styrker de kognitive funksjonene våre mer enn det å være i regelmessig fysisk aktivitet. Så er det veldig mange som lurer på, ok, fysisk aktivitet er bra for meg, men hvordan skal jeg trene? Og akkurat når det gjelder disse hjernefunksjonene som du er avhengig av som musiker, og som man for eksempel er avhengig av som elev, student for å prestere på eksamen, så har vi funnet ut at det er to ting som er veldig viktige. Det ene er trening før du skal øve, før du skal framføre. For hjernen vår er nemlig laget sånn at når vi beveger oss, så skilles det ut en del kjemiske stoffer i hjernen som belønner hjernen. Og etter hvert så blir vi faktisk avhengig av denne bevegelsen. Det er noe som heter dopamin som er det viktigste kjemiske stoffet. Og når vi skiller ut dopamin i hjernen, så blir vi mer oppmerksomme. Vi får bedre konsentrasjonsevne, og det er noe av det aller viktigste vi ser. Så et godt tips kan være en halvtime, en time, en halvtime før du skal inn og øve, før du skal framføre, så er det lurt med en treningsøkt. Og den treningsøkten, den bør ikke være alt for intensiv. For hvis den blir for intensiv, så går det på bekostning av disse tingene du ønsker å oppnå, nemlig økt oppmerksomhet, bedre stressmestring og bedre hukommelse. Kanskje spesielt før du skal framføre, så er det helt naturlig å være litt nervøs. Og mange av disse stoffene som vi skiller ut når vi trener, det gjør at vi blir mindre nervøse. Så bedre oppmerksomhet, økt hukommelse og bedre stressmestring. Treningsøkt med lav intensitet, den behøver ikke å være så veldig lang. Vi har faktisk sett i studier at så lite som 4 minutter med fysisk aktivitet gir deg bedre oppmerksomhet og konsentrasjon i en hel time etterpå. Så det aller viktigste er å få litt bevegelse før du skal øve, før du skal framføre. Og så ser vi også at det er viktig med trening etter man har øvd eller etter man har framført. Og det høres kanskje litt rart ut, men det handler om en veldig viktig ting når det gjelder hukommelsen vår. Og for dere som er musikere, så er det gjerne det vi kaller prosedyrehukommelse som er viktigst. Nemlig at hjernen din husker de motoriske bevegelsene du gjorde da du øvde eller framførte. Sånn at det sitter i fingerspissene, eller ja, at det rett og slett er hukommelse som er tilgjengelig når du trenger den. Og det vi vet er at når du øver på noe, så kanskje noe nytt, så setter det seg først og fremst i korttidshukommelsen din. Og korttidshukommelsen, den er ikke spesielt god. Så med mindre du repeterer dette mange ganger, så har det en tendens til å bli borte. Det aller viktigste når det gjelder prosedyrehukommelse, det er å flytte det du har lært fra korttidsminne til langtidsminne. Og det finnes
ingen bedre måte å flytte data fra korttidsminne til langtidsminne på enn trening. Så det viktig ikke bare å trene før du skal øve, framføre, men også etterpå. Og da har vi sett at man bør gjøre dette innen en time etterpå. Så man kan for eksempel jogge hjem, gå litt kjapt eller ta en treningsøkt med en gang du kommer hjem. Da dobler vi overflytningshastigheten fra korttidsminne til langtidsminne. Så dette da en totrins rakett for å bli en bedre musiker. Det å få inn en økt før du øver og framfører, og en økt etterpå. Og det jo faktisk sånn at mange tenker kanskje at kanskje må jeg øve enda mer. Jeg tror det, at det kan være vel så effektivt å heller kutte bort en time med øving og heller få seg en halvtime til en time med en treningsøkt. For det vil overflytte dataene dine til langtidsminnet langt mer effektivt enn det selve øvingen vil gjøre. Og så det jo en del som har prøvd dette. Her en musikerkollega dere, Kristoffer, som opplevde at han ble en bedre musiker etter at han begynte å trene. Og det ikke så rart, fordi treningen styrker alle de funksjonene du trenger for å bli en bedre musiker. Og det disse hjernefunksjonene som vi med en samlebetegnelse kaller kognitive funksjoner. Og så det sikkert mange av dere som glad i å trene, men kanskje noen som også sliter litt med å komme seg ut. Det gjelder jo de aller fleste, denne dørstokkmila. Så jeg tenkte jeg skulle gi dere et lite praktisk tips helt til slutt, som dere kan ta med dere, kanskje spesielt på de dagene hvor det litt ork å komme seg ut. Jeg har en kompis som bor i USA, og han sto foran speilet en morgen og så at han hadde forfalt. Han hadde gått opp 20 kilo i løpet av de siste 10 årene. Så han bestemte seg for at han måtte ta noen grep med livet sitt. Nei, det var egentlig kona som bestemte det for han. Men han tenkte noe som så, jeg en ressurssterk mann i min beste alder, jeg skal begynne å trene. Og jeg skal gjøre det hver eneste dag, ukedag, mandag til fredag. Jeg setter alarmen på 06.15, og så jogger jeg meg en tur fra 07:30 til 07:30 hver eneste dag. Så han gikk og la seg, full av pågangsmot, klokken 10. Alarmen ringte 06.15 neste morgen. Da var han blitt et helt nytt menneske. Han var ikke den som var full av pågangsmot og viljestyrke. Han var stuptrøtt og ville bare trykke på slummerknappen, noe han gjorde. Og så gikk noen dagene uten noen trening. Så han bestemte seg for at han måtte gjøre noe. Og denne karen her, han dataingeniør og veldig teknisk begavet. Og så han politisk aktiv i USA. Han ihuga demokrat og hater Trump og co. Så han lagde en litt spesiell vekkeklokke. Den ser sånn ut. Med første øyekast så ser det ut som en helt normal vekkeklokke, men den koblet mot bankkontoen hans. Så den fungerer på følgende måte. Han går og legger seg, setter alarmen på 06.15. Når alarmen ringer neste morgen og han stuptrøtt, hvis han blir fristet til å trykke på slummerknappen, så blir det automatisk overført $50 fra hans konto til det republikanske parti. Så her løsningen på dørstokkmila. Kjøp denne vekkeklokken, du finner den på eBay, kobl den mot bankkontoen din og finn en god sak du hater, så du i gang. Så kort oppsummert så tror jeg at det å være i regelmessig bevegelse, i aktivitet og trene, det noe av det aller viktigste du faktisk kan gjøre utenom øving og framføring for å bli en bedre musiker. Det styrker alle de hjernefunksjonene du helt avhengig av når du spiller. Og så husk også at det mye mindre som skal til enn det man skal tro. Det ikke nødvendig med lange, harde treningsøkter hvis det vanskelig å få til. Det viser seg at korte gåturer, for eksempel til og fra øvingsrommet, en liten pause i øvingen, hvor du går trapper, beveger deg, alt som skal til. Vi har gjort noen studier som viser at så lite som 4 minutter med bevegelse, så du får opp pulsen litt, gir deg økt oppmerksomhet, konsentrasjon og hukommelse i inntil en time etterpå. Så alle skritt teller. Lykke til!